Nei, hva er det jeg sier? Matchmaking skulle jeg si. Ja, nå er det sånn long match og short match, ja. Jeg har ikke lyst på Vertigo. Har du ikke? Oi, faen. Vertigo. Jeg må lære Vertigo, og da er det bare å spille Vertigo. Det er sånn man lærer det, sånn man blir bedre, en bedre spiller. Konfrontere ubehag. Hello, hello. Ja. Salam alaikum. Salam, salam. Åh, for vondt i sjela. En venn. Åh. Let's rotate. Jeg kan ikke angles på det spillet. Sånn det gjøres. We're getting really unlucky here, guys. We need to play together and shoot them in head. Let's go A. Dude, fuck. Let's do something else. Let's go upper. Ok, disse her gjør jo ingenting av det jeg sier. Da gidder jeg faktisk ikke. Da skal jeg være lone wolf. La oss se hvordan vi dropper nades og sånn. Jeg bare trykker G. Hæ? Fett! Det er sånn det gjøres. Da kan man bare droppe sånn langt utenfor... utenfor noen sites, og så kan vi bare ha en kar som bare gjør alt. Eller som faker en site med masse nades. Ting begynner å skje. Jeg liker det. Nice. Ok. Jeg tror vi alle skal bare spille sånn som vi har lyst til å spille, og så vinner vi. Det er et anarki. Ingen styrer oss. Selv ikke jeg. Wait, what? Oh, okay, this is short map, right? This is gonna be the shortest Counter-Strike game I've ever had. Well, we need to win some rounds here, guys. We're almost at a loss. Nice try. Jeg har fortsatt trua. We got this, I believe. That's all we need. We haven't lost yet. I drop you. Good job. Bare kontroll... HÄ? Er det en greie? Er det en ny greie? Ser, det er jo så lettvint. Hvis det er sant, det må jeg teste ut, ass. Jeg håper ikke det har vært en greie lenge, og så har jeg bare aldri visst det. Vi skal vinne den her! Oh my god, fy faen! Dopaminkick til helvete! Two more. We got this, yes sir. It's last round. Take AK if you want. En. There we... Okay. We're still in this. Oh, it was a tie. Oh, no. GG, boys. GG. Beginning of the round, man. It was last round. I forgot about that. Well, have a nice one, guys. Have a nice one. You too. Ja, yeah, vi kom Legendary Eagle, og så fikk det et kort lite game. Jeg vet ikke helt hva jeg synes om det, men det funker. Funker for min del. Det er sånn, man må ikke kommitte en time, liksom. Jeg tror ikke det krevde så mye av Valve å gjøre dette her, men det er en good,
implementation, om jeg kan kalle det det. Så kan du trykke her for å se det norske CSGO-mappet.